En god barnehage, det er viktig for at alle barn skal få muligheten til å klare seg videre i utdanningsløpet. Vi vet jo for eksempel at barnehage er utrolig viktig for barns språkutvikling. Derfor så vil Høyre innføre en norm om at halvparten av alle ansatte i barnehager skal være pedagoger. Og Høyre har også før sommeren sendt ut et forslag på høring om flere pedagoger i barnehagene. Og det vil vi også følge opp etter valget, hvis vi skulle få ny regjeringsmakt.